Velkommen til Mosho Dojo Casa Cabin Cribben. Hold kjeft. Det er gud, jeg skal få tørka en av vinterbakkehytta, altså. Skal ikke lage noe middag? Hæ? Skal ikke lage noe middag? Jeg vet ikke! Skal vi lage middag? Hold kjeft! Det er noe nattklubb, faen. Du, skal du lage middag? Nei! Ok, William, du gjør det. Kom her! Fordi jeg sier det! Ok, kan vi roe oss litt ned? Nå føler jeg vi ikke styrer litt av natten helt til veien her. Siden jeg ikke er veien til Nirvana. Ingen bryr seg om Nirvana, mann. Gå og lage middag. Too rich for my blood. Hæ? Too rich. Jeg får det. Joe fans. Yes, Evin. Får du forklare? Helvete. Nei, vent et øyeblikk. Det er rart her. Ah, hva faen? Hvorfor er det to av dem? Har noen jukset? Det må ha vært to i bunken fra før. Ja, det tror jeg ikke. Vi har spilt med denne stokken hele kvelden. Da vet jeg. Ja, jeg tror du har juksa, fordi du er jævlig dårlig i poker, og aldri vunnet en hånd i ditt liv. Nei. William Alexander Wiberg den tredje. Har du juksa? Ja, det har du faen meg gjort. Ok, men det vet du ikke. Kan ikke bare ta det litt med ro? Ja, Ross, roa ned. Hvorfor synes du burde legge skylda på meg? Kover opp. Wow! Hei, nå tenker jeg vi kan roa oss litt med dypest inn. Ja, helt ærlig, hold kjeft med det hvit yoga spirituell faenskapet akkurat nå. Det er ingen som bryr seg. Du tror ikke at du overreagerer litt nå? Ja, kan du være ærlig for en gang skyld i livet ditt? Du, om du ikke passer på det sinneproblemet mitt, så blir du farlig. Ja, skal vi snakke familie da? Du er bare en rik jævla drittunge som stjeler for å føle deg farlig. Og så løper du til faren din sin penger når det faktisk blir det. Han kan ikke redde deg nå, din jævla sos! Ja, la oss roe oss ned litt her, ok? Det blir for dumt. Kanskje vi kan tenke på Buddha-sangen også? All that we are is resolved. Det er ikke det vi trenger å høre nå. Dere har vært venner vårt dritlegg nå. Det blir for dumt hvis dere gjør noe ting. Ja, bare fuckings innrøm at du jukser så vi er ferdig med det her. Greit, greit. Jeg blir sur. Jeg vil ha brynn for en gang skyld. Jeg vil ha brynn. Nei, det var det jeg fucking sa, helt ærlig. Du hadde alt! La meg ikke noe videre. Ok, ok. Det var bra. Ikke med vilje. Jeg har fuck deg, helt ærlig. Herregud da. Typisk, jeg stikker sånn. Ja, fuck. Fuckin' ting! Typisk deg! Stekke akkurat som mor din gjorde! Skal vi bare spille videre, eller? Ja. Ja. Ok. Koffe. Ja,
hadde vel likt dere han egentlig da, så noen time. Nei, altså... Nei. For da, ja, han lagde litt ut som greppet. Det var noe litt i hvert fall. Ja. Nei, det måtte skje liksom. Ja, herregud. Det er spesielt i det siste. Ja. Nei, det var nok som skjedde etter den der fucking helgen han hadde. Oh my god. Har noen juksa? Du er bare en rik jævla soss drittunge som tror at fittefaren din er... Skulle du hatt på noen middag? Jeg vet ikke. Du kan bare ha noe annet også. Faen, litt lenger bak. Faen, ja! Jeg tror... Du vil essen... Dette blir Oscar? Ja. Det er skræsj.